suspensjon på lang kite. I dag skal jeg prøve 15 kvadratmeter for første gang. Det kan jo bli litt spennende da. Det er en ny kite som man ikke har pakket sammen selv. Det er morsomt det. Funker det nå, eller? Det er nesten vindstille, men vi koser oss. Det er litt ding, da.